Da vil jeg få lov til å ønske alle seerne hjertelig velkommen til et nytt program fra Grenland Kristne Senter. Som du kanskje ser, så er det ikke de vanlige bakgrunnen som vi har, men vi har en fantastisk bakgrunn. Vi er nå inne på MC-messa i Porsgrunn, og her traff jeg mange kjekke mennesker som er interessert i motorsykkel, dette her med å få lov til å være med i miljøet, få lov til å kanskje kjøpe noen klær og sånne ting, eller en ny sykkel. Og her har jeg blant annet Arne Rønnjom. Koselig å hilse på deg. Takk i like måte. Hva er det du gjør her, Arne? Ja, jeg skal jo prøve å stå på den messa til Holy Riders her da. Og så rusler jeg rundt og ser på noen sykler, og så treffer jeg noen gamle kamerater her. Og, ja, ser det. Og så har vi akkurat vært borte og spist noen pølser og fått oss noe kaffe. Og treffer noen folk som jeg har vært med på noen sånne treff før da. Ja. Ja, altså vi har de samme interessene, ikke sant? Vi har motorsykler og... Men vi i Holy Riders har jo litt annen interesse da. Vi har interesse av Gud og Jesus og prate om det evige også. Det er liksom det som er litt ekstra for oss da. Ja. Så det blir ikke bare motorsykler og sånne ting? Nei, motorsykler er moro, kjempemoro. Ja. Det er noe som er enda viktigere. Og det er? Det er det evige livet, det er å bli kjent med Jesus Kristus som døde for oss, for at vi skulle ha liv. Det er det som er meningen med livet. Det er derfor vi er her, først og fremst. Ja. Og når du ser alle disse motorsyklene, alle disse menneskene som kommer hit, og så er Holy Riders midt oppi dette her, hvordan er det? Det er jo kjempebra å kunne være et vittne iblant. Altså vi har interesse som alle de andre, vi har interesse av motorsykler. Og vi kan fortelle også om noe enda viktigere. Og det, vi har jo fått flere samtaler allerede om de evige verdier, og da har vi en misjon her. Så det er gøy å være på MC-messe da også? Det er det. Ja. Mm. Og så har vi sett mye fint her, Arne. Men kanskje du og jeg, vi har veldig spesiell sans for en type motorsykler. Hva er det? Nei, jeg synes det er Goldwing da. Det er jo... Så der er vi enige. Ja. Det er kanskje ikke alle som er enige med oss, men liksom dette med Goldwing, vet du, det er liksom noe av himmelen på en måte. Men jeg ble litt fornærmet her da, for når jeg ringte til han som hadde ansvaret her sånn, for standen vår, så sa jeg kan godt ikke ha motorsyklen stående her, sa jeg. Ja, nei, men vi har fått Bjørn Tore, sier han. Så som min står utenfor bare da. Men, neste gang da. Så. Neste gang da, Arne. Ja. Ja, det er fantastisk bra. Og så vil vi ta med en fantastisk sykkel her, som er en ombygd... Ja, får vi lov til det, tror du? Ja, jeg har spurt eieren om det også. Ja. Og han sa det at vi måtte gjerne... Skal vi gå litt bort til den her? Såkalt treik. Det er en, om en skulle være uheldig og kanskje bli litt dårlig til beins og sånne ting, så går det an også å kjøpe noe sånt, noe som det her. Det er en fantastisk sykkel. Jeg tør ikke tenke på hvor mye det koster en gang. Men han som eieren sitter jo borte i kroken der da. Ja. Og han er også en kjempekar. Ja. Ja. Så... En kjempesykkel og en kjempekar. Ja. Jeg vet at han og kona, de fikk bygd om den nede hos Lille Rolf i fjor. Ja. Og ja, det finnes jo ikke makan. Og det vekker jo utrolig mye oppsikt også. Ja. Hva er det den sykkelen ikke har? Det er stereoanlegg og all verdens rart. Ja. Jeg vet ikke, er det TV på den? Nei, det var ikke TV på den. Det var nesten godt, Arne. Det var det som manglet, bare. Ja. Han faktisk har tilhenger etter opp. Ja. Han har campingvogn. Han har campingvogn etter. Ja, du kan få med deg det meste på den der. Ja da. Masse flotte sykler, og mye fine folk. Og det er jo fantastisk å se, Arne. Men Bjørn Roald, du skulle jo komme her litt fram du også da. Har ikke tid. Nei, jeg spurte han i sted, han var litt beskjeden, sa han. Han var nordlending. Ja, han er en grei kar ellers. Ja, det er kjempemessig.
Nei, men tusen hjertelig takk, Arne. I like måte. Nå har jeg fått tak i en av initiativtakerne når det gjelder Holly Riders her, og den stand som du ser bak meg her. Vi får lov til å være på EMC-messe sammen med fantastisk mange mennesker. Og her får vi ha en stand. Vi har noen motorcykler bak oss som er med. Og så har vi Svein Andres. Hva er det du gjør her? Jo, nå har vi EMC-messe. Vi har en stand hvor vi har sykler. De får litt kaffe, de som har lyst på. Vi har nytestamenter. Så vi ønsker å profilere klubben inn i miljøet, slik at de som har lyst til å være med i en kristen motorsykkelklubb, har anledning til det. Og vi også deler ut Bibelen for de som nytestamenter, for de som har lyst til det. Hvordan har responsen vært her på denne plassen? Jeg synes det har vært en bra respons. Vi har snakket med mange. Det har vært noen som ønsker bare å snakke og på en måte høre litt om klubben, og noen ønsker bare å prate litt om sykler og andre ting. Og noen ønsker å kunne være med oss videre også. Det er kjempespennende. Dette med Holly Riders, de har jo vært med en del år. Og noe av det som vi ønsker, det er jo å få lov til å være ute blant folk, ute blant MC-folkene. Gjerne snakke om sykkel, for det er vi jo glad i. Men det viktigste av alt, det er å få lov til å fortelle mennesker om Jesus Kristus. Hvordan synes du dette er, og hvor åpne er folk egentlig? Altså, jeg synes vel kanskje at folk er åpnere på et MC-treff enn her hvor det er en sånn stand med masse sykler og sånn. Men det er mange som det går an å snakke med her også. Men er ute på et treff, så er det en litt annen stemning. Men nå er vi her, og vi får lov til å, vi er ute, gjerne ute på treff, men også på sånne samlinger som har med MC å gjøre. Så skulle du ønske å ha et besøk av oss, så er det bare å si ifra, så skal vi se hva vi kan få til. Bra, nå har jeg fått besøk av, eller jeg er på besøk, hos Torgeir Hansen, og han er, jeg kan ikke si MC-frels, men jo, jeg tror noe er det. Altså, jeg tror de fleste definerer meg som MC-frels, ja. Jeg har drivet med motorsykkel siden jeg var 15 år, ikke si det til noen andre, men jeg begynte faktisk å sykle når jeg var 15 år gammel. Ja, det er flere som har gjort det. Ja. Det var ikke helt etter boka, men sånn var noe det. Ja. Men dette med, nå er vi jo på MC-stand og Motogussi. Er det et merke som du har vært på en måte trofast til, eller har et spesielt forhold til? Ja, historien er den at da jeg var sånn i 20-årene, så stod valget, hva skal jeg gjøre? Det så ut som jeg skulle bli gift. Og da fant jeg ut at hvis jeg skulle kjøpe en ny motorsykkel, så måtte jeg gjøre det nå. Så da kjøpte jeg en ny motorsykkel i 1976, og det var en Motogussi. Og som noen sier, Motogussi, den kjøper du bare, den selger du ikke. Så sånn er det. Men du solgte den første din? I et lettsindig øyeblikk så gjorde jeg det i 92, men jeg kjøpte den tilbake igjen. Du kjøpte den tilbake igjen? Ja, jeg kjøpte den tilbake igjen i 2004, så jeg var uten i 12 år, men da drev jeg med annen motorsykkelsport. Ja vel. Men du har ikke bare én sykkel, tror jeg? Nei, kona mi får ikke se dette, gjør han det? Jeg kan ikke garantere, men... Nei, jeg har tre stykker. Jeg har en Motogussi i California fra 1976, og så har jeg en kaféreser som vi bygde om, sønnen min og jeg. Og så har jeg en gammel Tempo, selvfølgelig har jeg en Tempo. Oi, oi, oi. De tror jeg du skal få lov til å få se bilder av etterpå. Men dette her ute på stand og sånne ting, hvordan er det? Ja, altså, jeg er veldig overrasket over responsen vi har fått. Vi selger jo ikke noe, bortsett fra medlemskap i klubben.
Men vi har hatt masse folk innom, mye folk som ser på sykler og som er veldig interessert i å prate om sykler. Og vi har jo litt historisk bakgrunn om syklene og litt sånn og kan fortelle, og det synes vi er veldig hyggelig. Og kjempebra kontakt med mennesker rundt oss og også nabostandene våre. Ja, og nabostanden det er Holy Riders. De har du treffet mange ganger kanskje? Jeg har sett Holy Riders både på Street Run og på treff og litt rundt omkring. Fin forening, og det synes jeg er bra. Og man har sine standpunkter, og det skal man få lov til å ha. Ja. Har de prøvd å påvirke deg, eller? Nei, ikke som jeg har opplevd som noe sånn spesielt, nei. Nei. Men at de har fortalt om Jesus og veien til himmelen og sånt, og det har du vel ikke unngått å høre om? Nei, men altså, det er vel ikke verre enn at det har vel alle godt å høre litt om, kanskje? Jeg vet ikke. Jo, det er sant. Det er jo det de ønsker, at alle skal få lov til. Og sånn er jo Gud også. Gud er jo glad i alle, og ønsker at alle skal få lov til å komme på himmelen og til himmelen en dag. Og det har vel du tenkt deg også? Ja, men ikke så veldig fort. Nei, det er fantastisk godt å leve her i Norges land. Også det å få lov til å kjøre motorsykkel og være sånn noenlunde fresk i hvert fall. Det er helt riktig, det har du veldig rett i. Og det er klart, når du ser rundt deg her på motorsykkelmessa, så vil jeg tippe at gjennomsnittsalderen er litt mindre enn meg, i hvert fall meg, men altså at det er gått opp i året en del av dette her, det er helt klart. Så vi håper, og vi ber om at vi holder oss så lenge som mulig. Ja, det er sant det. Du får ha lykke til. Her inne på MC-messa så treffer jeg også noen fra Grenland Motor Union. Og Lasse, kan du fortelle meg litt om dette? Ja, Grenland Motorunion er en relativt ny konstellasjon. Det er rett og slett et samarbeidsorgan for de forskjellige motorklubbene i området. En måte å forsøke å samkjøre det vi driver med, klare å koble mennesker som ikke kjenner hverandre fra før, og så ønsker vi også å lave et stort stevne der vi alle sammen samles en gang i året, for å vise bredden og tyngden i motormiljøet. Vi var jo invitert i 2012. Var det første gang dere hadde et sånt stevne? Ja, det stemmer. Vi hadde et stevne i 2012, og det ble en suksess. Vi fikk veldig fint vær, og det kom mye folk. Og vi forsøkte å gjenta det i 2013, men lyktes ikke med å finne sted. I 2014 så har vi vært veldig heldige, for nå har vi muligheten til å benytte så å si hele Porsgrunn sentrum, og det tror vi vil gi et arrangement med noen helt nye sider. Forrige gang så fikk dere jo 2500 mennesker innenfor, og hva er dere regner med nå? Ja, vi skal i alle fall ha 5000 mennesker. I år så har vi også båtrace på plakaten, det er noe helt nytt. Og båtrace på elva i Porsgrunn, det er spektakulært i seg selv. Og når vi da i tillegg samler alle de klubbene som vi representerer og får folk langveis fra, da er vi ganske sikre på at minst 5000 mennesker det vil komme. Verden. Og oppi det her så inviterte dere også Holy Riders. Det synes vi er jo fantastisk bra, og hva er tanken litt bak det? Det er jo nettopp et av de viktige prinsippene i Grenland Motorunion, at alle, uansett hva man driver med innenfor motor, skal være velkommen. Dette skal være et samarbeidsorgan og et sted der en trekker mennesker sammen. Og da er det helt naturlig at Holy Riders på like linje med alle andre motorinteresserte skal ha en plass både i Grenland Motorunion og på stevne hestekrefter. Så vi føler nok det at å lave et arrangement som har stor bredde, der alle kan få litt av det som de er interessert i, det vil gi
helheten så mye mer. Og så arrangerer jo dette i pinsa, det er liksom da menigheter og kirker og sånt, og det er liksom høysesong, eller det, pinsa er jo noe spesielt. Og jeg vet at du hadde et ønske også når det gjelder dette, at vi skulle få lov til å gjøre noe sammen på pinsa. Hva tenkte du da? Ja, det opplever vi som helt naturlig at Holy Riders, det skal kanskje sies det at mange motorinteresserte har nok et religiøst forhold til hobbyen sin som sådan, men Holy Riders har et ekstra aspekt. Og vi synes det er viktig at hver enkelt gruppe som samarbeider med oss, de skal få vise hva de står for og hva de er opptatt av. Og da er det ingenting som er mer naturlig enn at Holy Riders arrangerer en gudstjeneste i forbindelse med hestekrefter. Det synes vi gir en ekstra verdi til hele arrangementet. Det synes vi også er fantastisk, så den, når vi fikk den invitasjonen, så tenkte jeg, yes, fantastisk. Det er en fantastisk mulighet, både med å få lov til å være sammen med alle de andre som er interessert i dette med alt som har med motor å gjøre, men også at vi får lov til dere som ønsker at vi skal gjøre det, og vi synes det var enestående. Så vi gleder oss. Og jeg er kjempestolt av måten dere ønsker å samle folk på, være sosiale, bygge et miljø der dere inkluderer alle. Det er vi veldig, veldig stolt av og takknemlig for. Og vi gleder oss veldig både til stevner, og vi gleder oss veldig til å kunne samarbeide med dere om dette. Det tror vi skal bli helt topp, så vi gleder oss virkelig til pinsa i år. Tusen, tusen takk skal du ha. Og for deg som ser på også, så vil jeg anbefale deg å ta turen til Porsgrunn i pinsa i år. For dette blir kjempespennende. Kommer du? Vi kommer! Ja, nå fikk du lov til å være med på MC-messa og kunne sitte hjemme i din egen stue også. Og så se alle disse herlige menneskene. Så du de? Fantastisk, vet du. Og oppi dette her så får vi lov til å være med. Og når jeg sier vi, så mener jeg Holy Riders. De har invitert oss til å være med der, få lov til å stå på stand, få lov til å snakke med mennesker, og det er jo utrolig morsomt å kunne snakke med mennesker. Vi snakker om motorsykler, vi snakker om forskjellige andre ting, men også så er det mennesker der, vet du, som har en lengsel i seg, og som ønsker å ha kontakt med oss. Og det er jo fantastisk herlig. Og noen har jo selvfølgelig en lengsel etter finne ut hva er meningen med livet, hvorfor lever vi her, hva er hensikten og så videre. Og da kan de jo spørre oss, vet du, for vi har opplevd det, vet du. Vi har opplevd at Jesus, han er ikke bare en som er langt borte, men han har blitt en virkelighet i våre liv. Vi har fått lov til å invitere han inn i våre liv. Vi har fått evig liv. Vi har fått en mening med livet. Vi vet hvor vi går henne. Tenk da, å få lov til å komme til himmelen da. Nå er det herlig her nede også, vet du. Men her lever vi bare et visst antall år. Men det er fantastisk å få lov til å være med og fortelle mennesker om hva som har skjedd med oss, og hva vi har fått opplevd når det gjelder dette med Jesus Kristus. Og det er utrolig herlig. Og nå hørte du også det at vi skal få lov til å være med på MC-gudstjeneste. Eller ikke MC-gudstjeneste, men hestekrefter skal ha en fantastisk samling i Porsgrunn, i pinsa. De sperrer av store deler av sentrum. Og så har de spurt om ikke vi kan være med. Ta med kaffeteltet vårt, det har vi jo gjerne. Og vær med. Og så synes vi at det hadde vært helt naturlig at dere holder en MC-gudstjeneste. Midt i Porsgrunn, på Rådhustrappa. I pinsa, første pinsedag klokka 11, så da må du bare komme, vet du. Jeg skal få lov til å være med og dele evangeliet. Jeg skal få lov til å forkynne om Jesus Kristus som har betydd så utrolig mye for oss. Og så sier Bibelen det at evigheten er nedlagt i alle mennesker. Og når vi er ute på treff og sånne ting, så møter vi en hel del mennesker. Og her i sommer som var, så var jeg på et MC-treff. Jeg treffer en mann, begynner å snakke med ham. Og han forteller, jeg har vært en kristen, Bjørn Tore, sier han. Levd med Gud, levde sterkt med Gud. Så var det ting som skjedde. Så røyk ekteskapet mitt, jeg mistet jobben min. Jeg mistet alt på en måte. Så tenkte jeg, nei, uffa meg. Da ble han lei seg, frustrert. Og så vender en Gud ryggen. Og nå har jeg vært en frafallen i 15 år, sa han.
Og så får jeg lov til å snakke med den der en halvtimes tid. Åpne hjertet sitt, fortelle hvordan livet er. Og så sier jeg til henne, skulle jeg ønske jeg kunne hjelpe deg med noe, sier jeg. Så snur seg til meg, og så ser han på meg, og så sier han, Bjørn Tore, kanskje det at du tok deg tid, at det er nok for meg, sånn. Bare liksom smalt inn i hjertet mitt. Tok vi farvel. Og så opplever jeg her, 6 uker etterpå, så skulle vi ned på et MC-treff. Jeg bare visste at jeg bare måtte ned dit. Jeg hadde forberedt meg. Vi hadde bedt, vi hadde fastet til og med. Og bare, Gud, nå må du lede oss til noen, sånn at vi får lov til å være med og treffe mennesker som er søkende, som er lengtende, og som vi kan få lov til å være med og bringe evangeliet til. Vet du hva? Når jeg kommer ned på dette MC-treffet, jeg og kameraten meg, den første som kommer bort til meg, det er den gutten som jeg traff 6 uker før. Vet du hva han sier? Begynner å fortelle igjen. Forteller om livet sitt. Og jeg sitter og hører på han og hører på han og hører på han. Og det var herlig. Og så opplevde jeg at Gud bare legger noe ned i hjertet mitt. Da skjønte jeg hvorfor jeg skulle ned der. Og så sier jeg, du sier at du har forlatt Gud. Snudd ryggen til Gud. Men Gud har aldri snudd ryggen til deg, sier jeg, vet du. Og litt sånn, så sier han, sier du mer nå, så begynner jeg å grine, sånn. Og visste jeg, dette her, Gud hadde aldri snudd ryggen til henne. Og sier jeg, Jesus han elsker deg med en evig kjærlighet, sier jeg. Du kan åpne hjertet ditt og invitere Jesus inn i livet ditt igjen. La han få lov til å bli herre og mester. Han er ikke sint på deg. Han er bare fantastisk god. Og sier, ja, sånn. Jeg vil invitere Jesus inn i livet mitt. Så får jeg lov til å lede den til Jesus Kristus. Å, halleluja! Han tar imot Jesus som frelser og herre. Tilgi min synd, sier han. Kom inn i mitt hjerte og bli herre i livet mitt, Jesus. Vet du hva som skjer? Mens han ber, så blir han fylt av den hellige ånd. Og hvis du ikke vet hva den hellige ånd er, ta kontakt med meg eller kom på pinsa. Så skal du få høre mer. Og så blir han fylt av den hellige ånd, taler et nytt språk. Og det bare stråler av hele gutten. Han fikk oppleve å få møte Jesus igjen. Rett og slett få lov til å komme tilbake til Gud. Og Gud, skjønner du, han er bare fantastisk god. For Gud, for så høyt, sier Bibelen, har Gud elsket verden at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal fortapes, men ha evig liv. For Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved ham. Gud er en fantastisk god Gud. Nå står vi på utsida av lokalet vårt, menigheten vår, Grenland Kristensenter. Og ut herifra så er det mange nå som har begynt. Ut på gatekjerka, ut i byen på lørdagskveldene. Forteller om Jesus. Halleluja, altså. Litt ut på pubene og sånne ting også. Får lov til å være og samtale med mennesker. Mange har det gått i stykker for. Og så begynner de å åpne hjertene sine og forteller da. Og så kan de få lov til å fortelle, ja, men vi har møtt en som har forvandlet våre liv, og det er Jesus Kristus. Han kan du også få lov til å møte. Han kan du også bli kjent med. Så åpner, kan de få lov til å være med og åpne hjertene sine. Be for disse menneskene her. Og du og jeg som kristne også, om du er kristen, la oss få lov til å være frimodig. La oss få lov til å være med og gå ut. Nå mennesker med evangeliet. Gud besigne dere. God tur!